morgen. Klokka er rundt 10. Jeg vet ikke hva vi skal gjøre. Vi skal vel besøke noe sånn plass eller noe, tror jeg. Og ja. You're never going out of style. Ooh, pretty baby, this world might have gone crazy. The way you see me, who could blame me when I just wanna make you smile? I wanna do you like Michael, I wanna kiss you like Prince. Let's get it on like on again, like everywhere. Something for you like this. You're over my head. Anything for you to notice, all the way to serenade you, doing it's not style. I'ma pick you up in a Cadillac like a gentleman, bring it glamour back, keep it real to real in the way I feel. I could walk you down the aisle. I wanna do you like Michael, I wanna kiss you like Prince. Let's get it all like on again, like everywhere. Song for you like this. You're over my head. Nå er vi i et ganske fint palass. Vil dere kan se? Utrolig fint. Det er mye bedre å se det sånn. Og være her og se det liksom. Du vet det er fancy nå at du må komme med sånne ting på deg.
pretty face. I don't want just anyone to hold. I don't want my love to go to waste. I want you and you're beautiful, so you're the one I wanna chase. You're the one I wanna hold. I won't let another minute go to waste. I want you and you're beautiful, so. Vi er på trikken nå, vi har vært på skolen og ventet i en time. En og en halv time. En og en halv time. Jeg har kjøpt utrolig mye souvenir og gaver og hele pakken. Brukte av alle pengene. Ja. Nei, jeg har mer igjen, altså. Nå er vi på vei til Data, fordi vi skal bare snappe av litt. Så tror jeg vi skal til han ene og bare snappe av litt. Ja. Så Ja. det har vært pøst jo utrolig mye. Det pøste utrolig mye i dag. Jeg tror det var sånn det sol i et kvarter. Og så gikk det vekk. Så, men it's okay. It's okay to be a Norman in Russia. Russia. Du sa Russland. Jeg sa Russia. Nei, du sa Russland. Vi snakkes med. Ok, nå er vi på Pizza Hut. Vi gikk faktisk rundt hele byen for å få pizza. Så det er faktisk tomt. Vi får ganske god pizza da. Problemet er at vi må gå hele veien tilbake igjen. Jeg vet ikke hvor vi skal etterpå nå, faktisk. Så begynner det å bli ganske sent. Klokken vel sånn halv 10. Så må vi komme oss hjem. Men det går da greit, vi fikser noe. Vi har lyst til å sitte på toget. Vi sitter på Sarens bakken. Vi begynner ikke å snakke sånn. Det er alt for sted til å spise alt for mye mat, liksom. Vi hadde sånn Ok, nå er vi hjemme. Klokka er vel rundt 10. Vi skal ikke opp før 9 i morgen, så det var en jævla lang dag. Spesielt når vi gikk rundt hele byen bare for å få pizza. I morgen skal vi på ølsmaking. Det blir ganske kjekt. Så får alle sammen ha en god natt. Og så ses vi i morgen.